Sånn, velkommen til første forelesning i IB 101, web og media. Som jeg nettopp sa, så kommer vi til å ta opp alle forelesninger, men det er kjempehyggelig hvis noen møter opp og holder meg med selskap. Nå er vi 19 av 36 som er påmeldt, og det er ikke så ille. Jeg håper at det holder seg omtrent sånn. Det kurset her, det er ment å være morsomt. Det er målet. Vi skal lage ting. Og grunnen til at vi orker å lage det kurset her, det er at vi lever på nettet. Vi sitter på mobilene våre, på datamaskinene, iPadene, og konsumerer informasjon som andre har lagd. Og så sitter vi litt på Facebook og Snapchat og sånne ting, og lager små ting. Det vi skal gjøre i det kurset her, er å lage et nettsted. Så dere skal bruke verktøy, og bli ganske god i det verktøyet som jeg har bestemt at dere skal bruke. Og så skal dere lære en del ting som ligger rundt. Så det er litt mer enn å ta et WordPress-kurs på nett alene. Og så er det ikke WordPress vi skal bruke heller. Men hele målet er at det skal være gøy. Og så skal jeg komme med sånne formaninger på slutten av forelesningen. Hvor jeg prøver å fortelle hvor sur og sint jeg er. Så litt sånn praktiske ting før jeg begynner. Her er fronter. Der har vi et fronterom. Det er nyheter her. Her havner de aller viktigste tingene. De tingene som ikke er så viktige, små tips og ja, småprat og sånn, det havner på Facebook. Så de som er på Facebook, de må gjerne bruke det til å stille spørsmål og prate med hverandre og så videre. De som ikke er på Facebook, de får med seg de viktigste nyhetene her og vil overleve de også. Ja, men det er lurt å stikke innom. Så der er lenket til Facebook, der er lenket til Himmelrex. Innleveringene skjer i fronter. Så ikke noe papirgreier her. Det ville vært litt dumt i et kurs om nettsteder å levere på papir. Mesteparten av informasjonen ligger åpent tilgjengelig utenfor fronter. På det som heter kursinfo. Men i fronter så vil alle innleveringer dukke opp, så dere finner på en måte det viktigste for at dere skal klare å bestå kurset. Men forelesninger og beskrivelsen av oppgaven og så videre ligger her. Vi kan godt. Velkommen. Så her ligger det en lenke til timeplanen, den som administrasjonen vedlikeholder. Så der kommer det hvis det er noen endringer. Og så ligger det enda en lenke til Facebook. Og så ligger det en lenke til alle de obligatoriske oppgavene. Der ligger det én allerede, nettopp lagt ut. En veldig lett en da. Så ligger det en plan, og så står det en pensum. Vi har et slags pensum i det kurset her også, kommer tilbake til det. Ja, så har jeg en samling med ressurser, som er litt sånn varierende grad. Og rett og slett bokmerker da, til nettsider som det kan være verdt å se på hvis man skal holde på med det kurset her. Og så ligger forelesningene, som er nettsider som dere kan bla igjennom, og så ligger opptaket her, altså på Himmelrex. Så dere har tilgang til begge deler. Så hvis dere sitter og noterer og sånn, så er det ikke noe vits å notere det dere ser på skjermen. Noter det jeg sier som er ekstra, hvis det kommer noen glupe ord. Og så siden dette er teknisk kurs, så pleier jeg å lage noen sånne kortvideoer, som jeg kaller videohjelp, på de tingene som jeg vet at dere sliter med. For når jeg gjør det på forelesning, så er det av og til det går veldig fort. Og selv om dere ser det i opptak, så gikk det så fort at dere skjønte ikke egentlig hva jeg gjorde. Men på de her videohjelpene så setter jeg meg ned, og så prater jeg litt roligere, og så får dere det til. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, før dere får lov til å stille noen som helst spørsmål, det er å ta den første forelesningen, hvor jeg bare prater om de tingene som kurset omhandler, mer enn at dere skal lage hjemmesiden. Så litt mer sånn spesifikt. Så la oss prøve det. Ja, vi kan nå bare si fra at dette er det som ble gjennomgått i fjor. Det er ikke gitt at det blir akkurat det samme i år. Så jeg kommer til å oppdatere fortløpende. Så det betyr at forelesningen som heter 01 intro, den er oppdatert. Men de andre er fra i fjor. Så her er lov til å kikke litt fremover hvis man har lyst. Men det er ikke sikkert det er så lurt, og det kommer vi tilbake til. Så der. Ja, ja, ja. Bra. Så vi har allerede sagt hva vi skal gjøre. Vi skal lage en hjemmeside. Vi skal skjønne teknologien. Og vi skal skjønne ja, litt forskjellig rundt det her med å ha en hjemmeside. Så det kommer en liste her snart.
om de temaene vi skal ta opp. Så skal vi si litt grann om hvordan det er organisert. Og det her er jo, som mange er klar over, et kurs uten eksamen. Og det kan jo være deilig, siden man har mange eksamener i andre fag. Så kan man på en måte spre arbeidsbyrden litt grann. Og så den siste biten, hvordan komme i gang, som er det som er førsteobligen. Det jeg vil at dere skal gjøre, det er å lage en hjemmeside ved hjelp av et publiseringsverktøy som heter Drupal. Og det fungerer best hvis dere gjør det for en eller annen organisasjon eller bedrift som dere har en relasjon til. Hvis dere setter dere ned og lager en hjemmeside som er en blogg, eller hjemmeside uten mål og mening, så blir det litt tungvind, for dere skal faktisk jobbe med den hjemmesiden gjennom hele kurset og produsere innhold. Så det er en viktig bit å finne ut hva har dere lyst til å skrive om. Og det er del av førsteobligen, rett og slett. Sett dere ned og finne ut det. Så det kan jeg mase litt mer om etterpå. Vi skal lære teknologi. Den ene teknologien er da publiseringsverktøy som heter Drupal. Men vi skal også lære underliggende teknologi, sånn som HTML og CSS. Men vi skal ikke lære å programmere. Så de som håper at de skulle lære PHP her, så er det et annet kurs som heter webprogrammering. De som håper at de skulle lære JavaScript, de får finne seg et nettkurs. Det ligger masse der ute, og hvis de er interessert, så skal jeg hjelpe dere å finne noe å se på. Dette er et kurs for alle studenter på høyskolen, som betyr at vi programmerer ikke. Men noen synes HTML er hårete nok, og CSS er vanskelig og så videre, men det er på en måte de grunnleggende tingene. Så det skal vi innom. Litt om skriving, sånn at det ikke blir så kjedelig som en forelesning, for da vet vi at da gidder vi ikke lese på nett, så det skal vi prate om. Og så er det litt lover og regler, og sånn som vi må holde på med. Og så skal vi ikke produsere noe multimedia, selv om det har vært noen som faktisk har satt seg ned og laget videoer og sånn, men vi skal bruke det. Så det er litt sånn juks når kurset heter web og media. Det kunne vært web og bruk av media. Så nå har jeg justert forventningene ned, så nå blir det ikke dårligere enn det her. Nå er det bare en opptur. Så her er temaene. Kjapt gjennom Drupal, verdens beste publiseringsverktøy, gratis selvfølgelig, akkurat som WordPress og Joomla og alle de andre. Vi skal bruke versjon 8, utropstegn, utropstegn, utropstegn. Den kom ut like før jul, som betyr at dette kommer til å bli knallgøy. Vi kommer til å oppdage masse feil, det blir litt frustrasjon, og så kommer jeg til å berge dere, og så går dette veldig, veldig gøy. Nei, bra. Neida, men vær litt obs. Når dere leser ting på nett, så er mest av det som ligger der ute for Drupal 7, og ikke alt av det gjelder for Drupal 8. Jeg skal guide dere, så det kommer til å gå helt fint, men bare ha det i bakhodet. Drupal 8. Akkurat sånn som at WordPress har kommet til versjon 4.4 nå. Vi skal innom HTML og CSS. Vi skal snakke litt om informasjonsarkitektur. Altså, rett og slett, hvordan bygger du opp innholdet ditt på en logisk måte, sånn så det er lett å finne frem. Det er gjerne knyttet til hvordan du definerer menyer og sånne ting. Og det der hadde jeg et helt kurs om før, men her har vi bare en forelesning. Søkemotoroptimalisering. Altså, hvordan komme høyt på søkeresultatene på Google. Og det vet dere at det er knallviktig. Så det skal vi prate litt om. Og det er også et tema som man kunne ha holdt på med i ukesvis. Typisk så blir det bare en time med det, og så skal vi prate om sikkerhet. I det øyeblikket dere publiserer, eller tar i bruk en publiseringsverktøy, WordPress, Joomla eller Drupal, så er det noe som lett kan misbrukes til å for eksempel sende masse spam ut til folk, og det er vi jo lei av. Så vi skal fokusere litt på det, sånn at dere skjønner hva man må passe på, og tar det litt alvorlig. Det er målet. Lovverk, dere er jo klare over sånn plagiering og sånne ting. Men her skal vi prøve å se litt på hvordan lovverket styrer bruk av publisering av informasjon. Særlig hvis du har en organisasjon med medlemmer. Kan du legge ut et medlemsregister bare? Kan du legge ut bilder av de folka som er med? Og så videre. Sånne ting som vi ikke tenker så mye på, men som vi etter det kurset her er litt mer obs på. Alle sammen er klar over at vi stjeler ikke bilder fra andre, men etter det kurset her så er du enda mer obs på at du ikke bare låner bilder og republiserer dem. For det kan bli veldig dyrt. Så det skal vi også prate om. Der tror jeg faktisk vi får inn en gjesteforeleser, en jurist som er veldig, veldig flink, som jobber på høyskolen, men som har holdt på med det her i Oslo. Der er vi flaks. Bruk av multimedia. Rett og slett,
Og det her banalt enkelt, men det litt av poenget. Jeg skal vise dere at det her latterlig enkelt å få en video fra YouTube til å dukke opp på din hjemmeside. Det ikke noe magi. Du trenger ikke betale en konsulent 2500 for det. Det latterlig enkelt. Så det skal vi gjøre. Og så skal vi også integrere litt kart og litt dokumenter og liksom vise at vi kan ta ressurser fra andre steder og putte inn på hjemmesiden vår. Uten at det så immer vanskelig. Kan vi gjøre litt proffe ting hvis vi vil. Ja, skriving for nett. Det dukker jo litt opp sammen med søkemotoroptimalisering, men dere vet i hvert fall det at skriver du langt og kjedelig på nett, så leser ingen det. Skriver du langt og godt, så er det noen få som leser det. Skriver du kort og godt, så er det mange som leser det. Så det skal vi prate om. Og så har man et eget tema som man kaller innholdsadministrasjon, som handler om å rydde opp litt og kaste det som for dårlig og strukturere litt. Og da havner du fort opp, knyttet tilbake til informasjonsarkitektur kanskje. Så preier jeg på slutten å prate litt om trender på nettet, og da det jo ofte sånn at dere vet mer enn meg, men jeg prøver nå å følge med jeg også. Men nei, jeg ikke på Snapchat. Og på Facebook så jeg han usosiale Hans, de som har sett litt etter så har de funnet ut det. Så jeg blir ikke venner med noen av dere, men jeg altså på gruppa til kurset og svarer og styrer der. Men det ikke noe vits å spørre meg om å bli venn på Facebook. Nei, det her det vi skal gjennom. Så med tanke på at det en forelesning hver uke, så det et jevnt kjør. I tillegg til det her så skal dere jobbe. Og her dealen. Det forelesning på det tidspunktet her, som altså blir tatt opp for de som ikke kan komme. Og da holder jeg på et sted mellom 1 og 2 timer. Det aldri noe fasit der. Noen ganger så gir jeg meg før. Så i dag for eksempel så skal vi gi oss før fordi at det en gjesteforelesning som alle dere skal på, i hvert fall noen av dere. Det skal jeg markedsføre etterpå. Men en time. Eller to. Avhengig om jeg har på hjertet. Så har vi lab på tirsdager, og der det 3 timer satt opp. Noen av dere trenger ikke komme dit i det hele tatt. Fordi at dere klarer å lese alt sammen og få det til på egen hånd. Mens andre de trenger å være der i 3 timer, og noen trenger å være der i 1 time. Men det betyr at i det tidspunktet der så jeg tilgjengelig eller en hjelpelærer. Da kan dere komme og gå så mye dere vil, men det det tilbudet vi har. Hva skal dere gjøre? Det jo ikke eksamen i det her, så vi må ha litt press. Jeg vil tro at det blir 8, kanskje bare 7 obligatoriske oppgaver. Ting som jeg tvinger dere til å gjøre spesifikt, som dere får godkjent eller ikke godkjent på. Så de må være bestått da. I tillegg så nettstedet ditt en mappe. Altså på sykepleie så har de mappeevaluering og alt mulig. Det betyr at nettstedet ditt, alt det du produserer i løpet av semesteret, vil jeg vurdere som en helhet. Og gi bestått, ikke bestått. Det betyr rett og slett at hvis du har jobbet jevnt og trutt, lagd etter annet en gang i uka, skrevet noe jevnt og trutt, så det bankers. Det alltid noen da som prøver å finne ut hvor går grensa, og det anbefaler jeg ikke, for at jeg litt sånn sur og gammel, så da får du ikke bestått i kurset, så får du prøve igjen neste år. For her det ikke noe konteksamen heller, for det ikke noen eksamen, så da må man vente et år. Så jeg anbefaler egentlig bare at dere jobber jevnt og trutt, og da går det veldig fint. Og bare for å ha sagt det med en gang, hvis du stolt og fornøyd med det du har gjort, da det bra. Hvis du kjenner på deg selv at det her var litt under, her har jeg vært litt for slapp, da har du gjort litt for lite innsats. Det her et jobbekurs, og siden du ikke har eksamen på slutten, så det nettstedet, så mappa di vi evaluerer. Så tenk på det hele veien. Når det gjelder de her obligatoriske oppgavene, så har jo de en tidsfrist da. Og jeg har jo passert 40, så jeg har blitt immer i gretten. Så prøv å holde de fristene. Hvis det noe som kommer i veien, sykdom, mange innleveringer på samme tidspunkt og så videre, så gir jeg dere gjerne utvidelse med, eller forlengelse av fristen, men spør på forhånd da. Ikke spør dagen etter at dere skulle levert om jeg kan få forlengelse. Spør 2 dager før, og da kan dere få en uke lenger, det ikke noe problem. Men prøv å jobbe seriøst med det her, og prøv å holde frister. Jeg vet at vi voksne, vi på høyskolen er også dårlige til å holde frister, men det noe vi skal trene på. Så prøv å gjøre det. Jeg gir de fleste en sjanse, men blir det mange ganger så blir jeg så gretten at da får dere ikke bestått på kurset, og det så kjedelig for alle sammen. Jeg er blant de forelesene som alltid har som mål at så mange som mulig skal ha det gøy i kurset og lykkes. Det ikke alltid jeg får det til, men det alltid mål i alle fall. Så sammen så blir det bra. Så da, igjen for å komme i gang,
Punkt 1 der i feit skrift faktisk det aller viktigste, så ikke kødd med det. Sett dere ned og tenk etter. Hva det jeg vet mye om som interesserer meg, som jeg skal klare å skrive om i et halvt år? Ok? Jeg legger ingen føringer. Dere skal få lov til å lage den bloggen eller hva dere har lyst til, men ofte så fungerer det bedre hvis dere med i en organisasjon. Veldig fint hvis det en organisasjon som allerede har en dårlig hjemmeside, så kan dere lage en bedre. Og det skjer som regel hver gang det kurset her kjøres, at vi faktisk lager noe som lever videre etterpå. Det jo det artigste av alt. Men jeg kan på en måte ikke... Det burde ha blinket og rullet over skjermen og stått i rød skrift og sånt. Det er utrolig viktig for hvordan dere opplever kurset. Hvis du velger å gjøre et dårlig valg der, så blir resten av kurset litt sånn traurig, og det blir sånn, hva skal vi skrive om, og så videre. Og hvis dere oppdager etter 14 dager at dere har valgt feil, så er det lov til å bytte. Ok, men... Sett dere ned og tenk gjennom det her. Og ja, nok om det. Vi kommer til å bruke FileZilla litt. Hva det for noe rart? Ja, dere kan bruke andre programmer også, men FileZilla er nå også gratis åpen kildekode. Og det er en... Ja, det blir litt teknologiprat her, men vi kan jo tåle det. En FTP-klient som overfører filer fra din datamaskin til en server. Og hjemmesiden din, den ligger på en server, som også er en datamaskin, men den har et annet navn enn din datamaskin og er litt mer tilgjengelig enn det din datamaskin er. Så vi skal tegne og fortelle litt kanskje etterpå. Men alle de her med strekunder er selvfølgelig lenker som dere kan klikke inn på. Så klikker du på FileZilla, så kommer du på hjemmesiden til FileZilla-prosjektet. Og der kan du laste ned enten tjeneren eller klienten, og da skal dere ha klienten. Det det alltid noen som spør om. Så det må dere gjøre. Og så skal vi, fordi at dette et teknologikurs, så skal vi prate om noe nytt. Ikke for alle av dere, men noen av dere. Det som kalles en feed, eller en RSS-feed, eller en nyhetsstrøm på norsk. Som den måten man leste nyheter på før Facebook kom og ødela alt sammen. Jeg skal forklare hvorfor Facebook ødela det etterpå. Og så skal dere gjøre første obligatoriske oppgave. Så det sånn vi kommer i gang. Så på labben i neste uke, så det ikke sikkert at det så mye å gjøre. Kanskje noen trenger hjelp med FileZilla for å få gjøre oppgave 1. De som aller, aller ivrigst, de kan faktisk begynne å installere Drupal og komme i gang i neste uke hvis de har lyst. Så la oss se på obligen. Ja. Hva det her da? 3-4 punkter. Ja. Først så skal du sende en e-post til meg. Hvis du klikker på den lenka der, så blir emnefeltet forhåndsutfylt og så videre, helt supert. Hvor du sier fra at du vil ha en database. Du trenger en sånn database for å bruke Drupal. Og det helt i orden at dere ikke skjønner all terminologien enda. Bare tenk på det som en... Ja. En plass å lagre informasjon på, det en database. Alle de her nettstedene som dere besøker, de har en database hvor informasjonen ligger i, og så bruker man den for å bygge opp nettsida. Så den trenger dere. Og så står det e-posten må inneholde studentnummeret ditt. Så det må den. Uten det så kommer jeg ingen vei. Jeg pleier ofte å si at dette et litt sånn lesekurs. Datakurs et sånn lesekurs. Du må lese nøye. Så sender du meg en e-post uten studentnummer, så kommer vi ingen vei. Så får vi dere det. Det andre dere faktisk blir tvunget til å gjøre, det å prøve det her RSS-feed eller nyhetsstrøm-greiene. Det her er noe jeg prøver hvert eneste semester, og jeg er sikker på at jeg klarer å omvende hele 3 personer til å bruke det videre i livet sitt. Men da er det i hvert fall 3 personer som har funnet en ny og bedre måte å lese nyheter på. Så har jeg noen forslag til ting dere kan legge inn der. Og så kommer det som viktig da. Det å bruke FileZilla til å laste opp et dokument på hjemmesiden din, og det der en lenke som du kan klikke på, det skal vi gjøre etterpå, så vil dere se hvordan den funker. For å bare se at du klarer å legge ut ting på hjemmesiden din, sånn at det blir synlig. Så da tar du altså et dokument fra din laptop, laster opp med FileZilla på serveren, og så ser du at, oi, det havna jo på nett. Riktig nok ikke på Dagbladet sin forside enda, men det havna på din hjemmeside. Så det skal vi prøve. Og når vi har gjort det, så skal vi gjøre det en gang til, med et nytt dokument, hvor jeg sier at du faktisk må lage en mappe også.
Og det rett og slett trening i Filezilla-bruk det her. Det ikke noe annet. Så når du først har skjønt det, så det latterlig enkelt. Og så jeg litt sær da, at når du skal levere besvarelsen din, så skal du levere det som en tekstfil. Ikke som en Word-fil, eller PDF, eller RTF, eller gudene vet, men som en tekstfil. .txt. Og det fordi at da sparer jeg masse tid når jeg skal rette. Å lage sånne tekstfiler, det veldig lett. Det skal vi ta etterpå. Noen verktøy som dere kan bruke. Eller så kan dere bruke WordPad også. Så kan dere velge, eller Word for den saks skyld. Dere kan skrive det i Word, og så velger dere lagre som tekst. Så vanskelig var det. Så sparer dere masse data og lagringsplass også. Det er ikke så veldig viktig. Og inni det dokumentet så skal det bare stå svaret på de tre spørsmålene der, og så skal det filnavnet være sånn som det der. Og det er nok en gang, for da sparer jeg masse energi når jeg skal drive og rette. Så det her er helt supert. Og så laster du det bare opp i innleveringsmappa i Frontyr. Og den ligger allerede ute. Skal vi se om vi har den. Ja, der har vi den. Innlevering. Vi har litt mer på venstre siden enn det dere har, men dere har i hvert fall en innlevering, og der ser det sånn ut. Det er ingen som har rukket å levere enda, det er nok ikke så rart da, siden jeg la den ut for 10 minutter siden. Eller et kvart, ja, halvtime. Det som er litt dumt med den her da, det er at det står at dere skal se, og så står det en flott nettadresse. Men det går ikke an å klikke på den nettadressen der. Ja, vi får lyst til å skyte Frontyr, men de lar oss ikke fylle inn en nettadresse der. Så enten så, det er litt vanskelig faktisk å klippe ut den adressen der også. Så det letteste er bare å gå tilbake på kursinfo her hvor vi var i stad, og hente den ut herfra. Og lese den der, men jeg kommer til å publisere lenker på Facebook og mange plasser, så det her klarer dere å finne. Men den ligger nå i hvert fall her også. Hvis dere ikke har lyst til å kopiere teksten fra... Så der har vi den igjen. Så hvor mange informasjonskanaler har vi her, liksom? Nei. Dere kan velge hva dere bruker. Hvis dere er på Facebook, så vil dere få det meste av informasjonen der. Hvis dere bruker Frontyr, så vil dere få det meste av informasjonen der. Hvis dere bruker kursinfo, så vil dere få all informasjonen der, men ingen varsling. Ikke sant? Hvis dere bare går på kursinfo. Så jeg tror dere kommer til å få til det her veldig, veldig bra. Så det er dealen. Ja, så ikke så mange svette personer, men litt sånn, ja, litt ubehag allerede. Veldig bra. Husk på at det er et IT-kurs, så litt sånn stress skal det være. Skal vi gjøre litt av opplegg en sammen, bare sånn så vi har fått litt følelse med det her i full fart. Så får dere sett det en gang. Det går noe an. Oppgave 1. Ja, send en e-post til meg selv, det gidder jeg ikke gjøre. Det klarer dere selv. Skal vi zoome litt inn igjen. Som sagt, klikk på lenka, og da fylles emnesfeltet ut, og så fyller dere inn studentnummer, og det er gjort. Så skal vi ta det her med nyhetsstrøm. Fordi at jeg synes det er en teknologi som er bedre enn Facebook til å følge med på ting og tang som skjer ute i verden. Så jeg bruker Feedly. Det finnes mange andre der ute. Så den lenka her i oppgaven der, den går til en liste på Wikipedia over klienter dere, eller programmer dere kan velge mellom. Og dere kan til og med lese en nyhetsstrøm fra Frontyr. Hvis dere har lyst. Poenget med en sånn her nyhetsstrømleser er at nyheter fra alle de nettstedene som du er interessert i blir presentert som en liste sånn som det her, som blir fortløpende oppdatert. Så i stedet for at du besøker Panorama, Høyskoleavisa, Sporten i VG, Trines matblogg, gudene vet hva dere driver og leser, i stedet for at du går innom alle de nettstedene daglig, eller hvor ofte dere gjør det, så kommer all informasjonen til meg her. Jeg gjør ingenting, jeg leser alt sammen herfra, og så scanner jeg over, og så leser jeg bare det som jeg synes er interessant.
Og nå har jeg masse ting jeg leser, men det, her borte, så når dere, hvis dere starter opp med Feedly da, dere kan godt tenkes dere bruker noe annet. Når du klikker Add Content her, så er det rett og slett bare å lime inn URL-en som regel da, enten til den nettsiden eller til feeden. Så la oss ta Panorama som et eksempel, som jeg ikke er sikker på om jeg abonnerer på. Her står det jo mye spennende. Thomas og Harald, ja. Dere fikk med dere det. De landet her nede for. Det også er cirka en time siden. Jeg var litt bekymret en stund, men heldigvis så var det ikke en av dere som skulle få besøk. For det var altså en bestilling av en liten overraskelse til en av våre studenter. Fra med studenter. Så på fredag så kommer det på TV. Gjør du ikke det? Jo, mener jeg. Nei, skal vi se. Panorama klipper ut den adressen, og så går vi tilbake hit, og så limmer vi den inn. Og her ser du at det kommer opp to forslag. Det ene er at du kan lese nyhetene til Panorama, eller du kan følge kommentarene til Panorama. Og hvis du har lyst til det, så klikker du på det. Og da kan du velge hvordan du skal lese det, og så videre. Og det her, det er bare himla effektivt hvis dere besøker masse nettsteder og prøver å følge med. Det er, og fordelen i forhold til Facebook, da, som jeg sparket litt på leggen i sted, er at her er det du som bestemmer hva som er interessant. Mens på Facebook så er det jo en algoritme som sorterer hva som kommer øverst i nyhetsfeeden din. Og den er kontrollert av hva andre folk liker og så videre, mens her får du hele og fulle sannheten presentert, og så kan du filtrere selv. Så, holdt på å si, humor me, altså for min sida jeg ber om det, så prøver dere det her til oppgave 1, og kanskje dere faktisk prøver det en uke eller to. Og hvis dere synes at det her var helt ubrukelig, en tungvint måte å lese nyheter på, så slutter dere med det. Eller hvis dere synes det her var faktisk litt bra, så fortsetter dere. Og det er jo målet. Mitt da. Ja, jeg skal ta opp en annen nettleser, hvor jeg ikke har logget inn. Når du ikke har logget inn, så ser det sånn ut som det her. Hvis du ikke har en konto, og så står det Get Started. Og da kan du velge hvordan du vil autentisere deg. Enten så har du en Google-konto, eller så kan du bruke Feedly sin egen, eller så kan du bruke Facebook-kontoen din for å logge inn. Og det er forresten en ting jeg kan si. Hvis dere ikke har en Google-konto, så kan dere bare lage det med en gang, for vi kommer til å bruke det i kurset. Det er ikke sånn at dere må begynne å lese Gmail og sånne ting, men dere trenger en Google-konto. Dere som har en Gmail-adresse, dere har en Google-konto, just for the record. Ok, så det var nyhetsstrøm-leseren. Skal vi se her? Fronter. Hvis vi går på dagens. Se om vi har vi noe her nede, helt nederst. Hvis du setter opp forsida di til å vise det som kalles RSS-kilder, så kan du faktisk legge til helt. Kan du klikke inn der på endre, og så kan du legg til RSS-kilde, og så kan du faktisk få opp nyheten i fronter. Hvis det er noen av dere som har fronter som hovedverktøy, da vil du få den samme type visninger som dere så på Feedly av de siste nyhetene fra Panorama og alle de andre tingene som dere leser. Kanskje dere ikke leser Trines matblogg i fronter. Ja, ja. Greit. Det neste vi skulle gjøre, det var å laste opp altså et dokument på hjemmesiden din, på kursets egen kjerne, ved hjelp av Falsilla, bla bla bla. Og et dokument, det artigste å laste opp, er jo et bilde. Ikke sant? Å laste opp et Word-dokument, det er ikke så kult. For når du viser et Word-dokument til nettleseren, så ber han deg å åpne dokumentet i Word. Så jeg anbefaler, laste opp et bilde da, ok? Bilde eller en tekstfil eller et eller annet som nettleseren er fornøyd med. Ikke et Word-dokument. En PDF går faktisk bra fordi at de fleste nettleserne viser det i nettleseren nå til dags, men bildet er gøyest. Så la oss først prøve den der lenka der.
Så da står det altså, hvis du ser på nettadressen der oppe, det var det som var poenget. Og den går dessverre ikke an å zoome opp, men det står domennavnet ib101.himmel.no, og så ditt studentnummer. Så der det står ditt studentnummer, der skal du skrive ditt studentnummer, som er et eller annet. Så jeg skal etter hvert skrive inn et der. Jeg har en, han er ikke lagt inn enda. Men når du har skrevet inn studentnummeret ditt, så får du opp det der. Til å begynne med, ok? Men det der er adressa til hjemmesiden din. ib101.himmelde.no skråstrek, og så tilde, som er en karakter, et tegn som det er vanskelig å skrive. Det pleier ofte å være det vanskeligste kurset, og så studentnummer ditt. Det er adressa til hjemmesiden. Der kommer hjemmesiden din til å ligge gjennom hele kurset. Så det jeg skal gjøre nå, det er for en student, vi har en teststudent som heter 89 eller annet. Ja, så der ser det sånn ut. Så målet mitt nå er å få det til å dukke opp noe der. Så da skal vi bruke filesila. Og nå skal jeg, i min filesila så ligger det mye fra før, men vi skal gjøre det rolig og forsiktig allikevel. Det beste er å bruke den site-manageren som ligger der oppe. Så kan du legge til en new site. Så kan du gi inn et navn, IB101. Og så husker vi at hosten het himmelde.no. Klart vi å skrive det riktig da? Ja. Og så velger dere SFTP. Det finnes en kort video på det her også. Men, og så tar vi normal innlogging. Og så er det greit å ikke fylle inn noe Connect. Ok. Skrev jeg feil? Ok, det fine da, men hvis du har brukt den connection manageren, er at da ligger informasjonen der fra før, så du kan gå tilbake her, og så kan du se IB101 himmelde.no. Ja, det så veldig riktig ut. Ja, kanskje vi skal ask for password. Sånn. Ja, det blir veldig bra. Så når du gjør det, så spør den etter passordet. Var det jeg egentlig ville da? Og det kan sikkert være greit at den der er huket av, at den husker passordet til du lukker filesila, så slipper du å skrive det hele tiden. Eller så har dere en eller annen sånn passordprogram som driver og husker sånne ting for dere. Eller kanskje ikke. Og kom igjen da. Ja! Yes! Ok, så sånn ser filesila ut. På venstre siden her så er din datamaskin. På høyre siden så er serveren. Så her ser dere at det er mine dokumenter med masse dilodal, som du kjenner igjen. Og her borte så er det nesten tomt. Så er det vinduet her delt i to, sånn at det øverste forteller hvilken mappe du står i. Så nå står jeg i mitt hjemmeområde, og her står jeg på desktopen. Og her nede er innholdet av mappa. Og da er det sånn at det eneste dere trenger for å lage en hjemmeside, er å opprette en mappe som heter www. Så den dukker opp der nede. Så går jeg inn i den. Det som jeg putter inn i den mappa, det vises på hjemmesiden min. Enkelt og greit. Så da må jeg prøve å finne meg et bilde da, kanskje. Det er ikke noe der. Skal vi se. Kanskje det ligger et sample-bilde her. Det er ingenting der heller. Hvor har jeg gjort av mine bilder da? I Dropboxen da. Jeg tenker ikke å ha et bilde liggende, da. Det er jo trist. Ja, ja. Da laster vi bare opp en PDF. Det er ikke så farlig. Da tar vi tak i den og drar den over eller høyreklikker. Du kan jo velge hva du gjør. Så det som ligger i den mappa, nå ser du at vi står nede i www. Det som ligger nede i der,
Det dukker opp på hjemmesiden din. Så det enkleste nå å kopiere filnavnet og så gå tilbake til hjemmesiden og se om det dukker opp her. Ta bort den der. Så her var det altså, fikk den feilmeldingen. Så skriver du en skråstrekk etter brukernavnet ditt, og så skriver du filnavnet. Åh, fantastisk. Dette er noe jeg fikk fra Per Christian om et eller annet han har lyst til å gjøre. Poenget er i hvert fall bare det at de filene som du dytter ned i mappa som heter www, de vises på hjemmesiden din. Så her kan dere laste opp masse filer og finne dem. Det er jo veldig, veldig bra. Og vi kan jo vise en ting til. Hvis du har noen filer allerede som ligger på serveren, her ser jeg det ligger en tekstfil, som er tom da, riktig nok, men det er jo litt kjedelig. Men hvis jeg drar den opp i www, så dukker den også opp. Så da kan jeg skrive test.tekst, og da får du opp ingenting, for den er tom. Men du får i hvert fall ikke noen feilmelding. Og hva er poenget med det her? Jo, det er at dere skal bli trygg på å skjønne at de filene som ligger på din datamaskin, de må lastes opp på en server for at det skal vises på hjemmesiden din. Alle nettsteder som dere besøker ligger på en server. Og en server er teknisk sett bare en datamaskin som er koblet til internett permanent med et domenenavn som du kan få tak i. Så det er det dere skal gjøre. Så hvis dere ser på oppgaven, så fikk dere også beskjed om å lage en mappe til. Og det betyr at dere må gå inn i www og lage en mappe, og så putte jeg fil inn i der. Og alt sammen er bare for å teste det, få dere til å jobbe så mye med Filezilla at dere er trygge nok til å bruke det når dere skal installere Drupal. Og etter at dere har installert Drupal, så trenger dere egentlig ikke holde på noe særlig mer med Filezilla. Vi skal ikke holde på hele kurset med det her. Hvis noen har lyst til å lage sin egen hjemmeside senere, for eksempel på Domainshop, så må dere faktisk gjøre det samme. Tror dere det? Da må dere bruke et verktøy som Filezilla og laste opp. Og det er ikke sikkert dere velger å bruke Drupal, kanskje dere bytter til WordPress, eller kanskje dere tar noe helt annet. Men den her jobben, et sånt skummelt vindu som det der, det må dere beherske. Hvis dere syntes det var ekkelt med at det var delt i to, at det liksom var ett sted som viste mappen og ett som viste innhold i mappa, så kan du faktisk slå av det. Hvor nå det er. En eller annen plass. View. Nei. Sånn, da forsvant den. Så hvis dere liker den visningen bedre, så må dere gjerne ha det. For da står det hvilken mappe du er i, står bare der og vises innholdet. Og der står det mappenavnet og innholdet. Hvis dere synes det er lettere å se på sånn. Poenget er bare at dere må bli trygg på dette verktøyet, sånn at dere klarer å komme i gang i kurset. Og så gjør sånne småjobber underveis. Men hovedsakelig så skal dere holde på i nettleseren og skrive som om dere skrev i Word og klikke og peke og styre. Så det er ikke noe sånn her kurs hvor dere bare gjør sånne tekniske ting. Og det her var obligen, egentlig. Så da er spørsmålet. Er det noen spørsmål? Ja. Neste uke, da skal vi sette i gang med Drupal. Da blir det sånn at jeg kommer til å starte opp, og så blir det tirsdagen da, om 10 dager hvor det blodbadet starter. For det er alltid veldig, veldig skummelt, og ja, litt av en overgang det å installere en publiseringsløsning for første gang. Men som sagt, de som er ivrige, de kan få begynne allerede nå på tirsdag, men da må dere ha sendt meg en e-post før tirsdag, sånn at dere har fått en database. For all informasjonen dere skriver, den lagres i en database på serveren. Så da gjør jeg det sånn at sier jeg er ferdig nå, så slår jeg av opptaket, og så de som har noen sånne spørsmål som de ikke vil ha på opptak, eller ja, lurer litt, så kan de spørre etter at opptaket er ferdig. Og nei, det er ikke noe pensumbok i det kurset her. Det er definert en pensumliste, som dere så på kursinfo, som vi blir oppdatert litt sånn etter hvert som vi går igjennom kursen, men hovedsakelig så er det den lista. Og siden det ikke er noen eksamen, så er det jo ikke noe pensum, er ikke på det viset at dere skal lese dere opp for å huske noe. Dere skal lese dere opp for å klare å fullføre og gjøre oppgaven i kurset. Altså det er der for å hjelpe dere. Så egentlig så er det en anbefalt lesing, men ikke noe mer enn det. Ja, 12:15. Jeg skulle jo minne dere på ting og tang. Kv.
Kvart over ett så har vi besøk fra, kommer det en fra Berkeley, eller han har allerede kommet da. Ja, det var veldig lite, skal vi se sånn. Han skal prate om higher education i USA og den påvirkningen de har på kultur og innovasjon. En nordmann da, så han prater, jeg vet ikke om han prater på engelsk eller norsk. Men kvart over ett borte på B137, og det er litt artig hvis man er opptatt av utdanning da. Så det burde jo dere være da, som er studenter, men jeg vet ikke. Han holder på i 45 minutter og skal prate om det der. Og vi har også fått en avtale med Berkeley, sånn som folk som har lyst til å reise på utveksling dit, til Sunny California, kan gjøre det også. Men på det foredraget der så vil han bare prate om utdanning og kultur og sånne ting, og ikke om utveksling. Det får dere mer informasjon om senere for de som vurderer eller kunne tenke seg det. Men nå lover jeg å stoppe opptaket. Promise.